Hei og velkommen til Norwegian Farm Life. I dag skal jeg gi deg 5 tips for å lykkes med småbrukerdrømmen, så følg med etter vignetten. Drømmer du om å bo på et småbruk, og drømmer du kanskje til og med om å leve av det småbruket? Er det mulig? Det korte svaret er ja. Det finnes folk som gjør det. I dag skal vi se på 5 måter som gjør det lettere for deg å lykkes på ditt småbruk. Hvis du har for lite penger til å kjøpe et småbruk, så kan du alltid flytte til Bergen, for her regner det mye. Et kjapt søk på Finn viser at det ligger ute småbruk fra 150 000 og hele veien opp til 30 millioner. Hvis du kjøper småbruk til 30 millioner, så bør du enten være ganske rik, eller ha en veldig god businessplan for å tjene inn igjen de pengene. Med å kjøpe et småbruk du har råd til, så mener jeg selvfølgelig, ikke ta opp mer lån når du kjøper småbruk enn det du klarer å betjene. Hvis du tenker å leve av småbruket, så er det veldig viktig å ha så lite lån som mulig. Det vil gi deg en mye større økonomisk frihet, og dermed også et mye større spillerom for hva du kan prøve ut av forskjellige ideer. Prisen vil selvfølgelig variere avhengig av hvor sentralt det er. Hvis du har tenkt å ligge rett ved siden av en av de største byene i Norge, så vil det koste mye. Men hvis du tåler å flytte litt på deg, så kan du få ganske rimelige småbruk. Ta også med i beregningen din at avhengig av hvor du flytter i landet, så er ikke vekstsesongen den samme. Flytter du lengst til nord, så kan du ikke regne med å dyrke like store deler av året, så du kan hvis du flytter lengst i sør. Men det er fortsatt mulig å gjøre gode kjøp hvis du er villig til å jobbe litt. Våre småbruk betalte vi mindre enn et vanlig hus koster, og vi bor mindre enn en times kjøring fra Bergen. Og det er da Bergen sentrum. Hvis du tenker kommunegrensen, så snakker vi 20 minutter. Men til gjengjeld så var ting i rimelig dårlig stand. Hvis du er handy, så er det mulig å gjøre veldig gode kjøp. Og hvis ikke du er handy, så foreslår jeg at du jobber med den saken. For kjøper du et småbruk, så kommer du til å trenge å være det. En av de beste måtene å tjene penger på en gård er faktisk å spare penger. Kjøtt er dyrt hvis du kjøper det i butikken, men hvis du har sauer, så kan du skaffe deg det kjøttet nesten helt gratis. Du har en engangskost på å kjøpe sauene, og så må du jevnt og trutt bytte vær. Men det finnes mange væringer og ordninger på det også, der du kan bytte i stedet for å kjøpe. Så det også kan du faktisk gjøre gratis. Dette tipset gjelder selvfølgelig også hvis du har melkekyr. Du kan skaffe deg ost, fløte, melk, smør, eller ellers bare storføtte kjøttdeig og diverse. Du kan selvfølgelig tjene penger på vanlig måte også med å levere dyrene inn til slakt, men vit det at du får ganske lite igjen for det. Slakteriet tar sitt, butikken tar sitt, og det som er til overs, det får du. Hvis du kutter alle mellomledd og selger kjøttet selv, da tjener du veldig mye mer. Men vit det at det er lover og regler for å selge kjøtt i Norge, så setter jeg inn i de på lovdata.no før du begynner med det. Høns er fantastiske. De gir deg egg, de spiser nesten alt, og de er ikke så veldig dyre å holde. Hvis du kjøper fôr til de, så koster en sekk ca. 150 kroner for 20 kilo. Og hvis du dyrker fôr til de selv, så kan du fint få det gratis. Da tenker jeg på korn og mais og den slags. Høns er også fantastiske med at de spiser nesten hva som helst. Høns kan også spise restene dine, så det er også en fin måte å bruke opp igjen mat, og få ny mat ut av mat du ellers ville kastet. Og når hønene dine blir såpass gamle at de slutter å legge egg, så kan de fint spises. Og ja, de er litt seigere enn fersk kylling, men har du en trykkoker, så er det faktisk ingen problem. Og hønegryte er fantastisk godt når den er kokt riktig. Hvis du også skaffer deg en hane, så kan du selge rugeegg. Det er altså da befruktet hønseegg. Og det kan være spesielt lukrativt hvis du har en sjelden hønserase. Du kan også ruge fram kyllinger du kan selge, eller du kan la de vokse seg opp og spise de som kjøtt. Og hønsemøkk, det får man også faktisk kjøpt i butikken, men har du høns, så får du det også gratis. Det kan du også potensielt selge, eller du kan bruke det på dine egne planter. Hønsegjødsel er fantastisk gjødsel. Så høner er fryktelig allsidig og hører hjemme på et hvert småbruk. Så vil du lykkes med småbruket, skaff deg høns. Å dyrke grønnsaker er gøy, det er lett,
og det er noe alle med småbruk burde drive med. Som jeg har sagt tidligere, det å spare penger er mye godt det samme som å tjene penger. Hvor mye mindre inntekter må ikke du skaffe deg hvis du ikke trenger å gå på en matvarebutikk. Se for deg hva du legger igjen hver gang du handler, eventuelt sjekk hva du bruker i dag, og se hva det er mulig å spare. Å dyrke det man trenger av grønnsaker har blitt gjort på småbruken i Norge de siste 1000 årene. Det er ingen problem hvis du har litt jord på småbruket ditt til å dyrke det du trenger for et helt år. Og i forhold til de gamle dager, når man gjorde mye for hånd og hadde dårlige måter å preservere på, så har vi i dag frysere, vi har traktorer, og vi har det du egentlig trenger. Det å selge grønnsaker er veldig mye lettere enn å selge animalske produkter. Og grunnen til det er selvfølgelig fordi at det er ikke så mye der du kan bli syk av, som hvis du gjør det feil med slakt. Men hvis du tenker å selge grønnsaker, så uansett, sjekk opp i reglene først. Det er bedre å være på den sikre siden enn å få store bøter og bli stengt ned av myndighetene. Det å selge grønnsaker i dag fra en liten gård og gjerne lokalt har aldri vært mer populært. Du kan fint ta direkte kontakt med restauranter, kutte alle mellomledd og ta hele inntekten selv. Hvis du tenker å drive det tradisjonelt, levere inn til de store firmaene som selger frukt og grønt i Norge, så vite at du kommer til å tjene veldig mye dårligere enn om du styrer den biten selv. Hvis du leser aviser, så har du gjerne også fått med deg at det har aldri vært en bedre tid å være en småbruker enn nå. Folk blir stadig mer opptatt av hvor maten deres kommer fra, og folk blir stadig mer villige til å betale mer for trygg og god mat som ikke har blitt utsatt for sprøytemidler. Hvis du i tillegg skaffer deg et drivhus, sånn som vi holder på å bygge, så kan du også fint dyrke tomater, agurker og andre ting som ellers ikke vokser ut her i Norge. Det er ingen problem å dekke ditt årsbehov hvis du har et drivhus med noenlunde normal størrelse. Nytt gårdsutstyr er veldig dyrt, og det er egentlig bare for de aller største gårdene. Hvis du skal ha deg en rundballepresse og en ny traktor, ja, så må du fort ut med 3 millioner. Denne traktoren er det dyreste gårdsutstyret vi har kjøpt, og den kostet oss 20 000. Det er så absolutt mulig å kjøpe godt brukt gammelt gårdsutstyr som kommer til å vare så lenge du har bruk for det. Og det er ingen problem å få en billigere traktor enn det heller. Bare husk hva du har tenkt å bruke den til. Hvis du trenger hydraulikkuttak, så bør han kanskje være litt nyere enn fra 60-tallet. Men jeg har fungerende traktor til 5 000 kroner, som starter å gå, og som fint kan brukes til å trekke en plog, eller hva du skal bruke den til. Et tips der er bruk varselfunksjon på finn.no. Legg inn et søk, og følg med. Det vil alltid dukke opp gode kjøp. Nå er det jo ikke alltid lett å få med seg gårdsutstyr, men det jeg har pleid å gjøre er å enten legge med i avtalen at jeg får en frakter til gården min, eller betale litt ekstra for frakt. Vi har for eksempel ikke noe tilhengerfeste på bilene våre, og vi har ikke muligheten til å kjøre land og strand rundt. Dette er veldig store, tunge ting. Men det er absolutt mulig å få det til. Og ligger gården din litt landlig til, så er det veldig gode sjanser for at det ligger andre gårder rundt deg også, som også har utstyr som du kan kjøpe. Og gårdsutstyr kan godt være fra 60-tallet eller 70-tallet, til og med utstyr fra 50-tallet fungerer ganske bra. Men da begynner du gjerne å komme over i klassen antikviteter, og da kan de fort bli dyre på grunn av at de har en samleverdi. Dette bryteskjæret kostet meg 5 000 kroner. Denne kostet meg 6 000 kroner. Denne slåmaskinen er nok definitivt mitt beste kjøp. Denne var nemlig gratis. Så denne fine maskinen fra 59 kommer antageligvis aldri til å slutte å virke, så lenge han får sitt dårlige vedlikehold. Den starter å gå hver gang og gjør akkurat det den skal. Som du ser, du kan fint få tak i det du trenger til en billig penge. Så der har du våre 5 råd for hvordan du kan leve av småbruk. Så la oss ta en litt oppsummering. Det har aldri vært lettere å drive småbruk enn det er akkurat nå. På grunn av den ene naturkatastrofen verre enn den andre, så har stadig flere mennesker fått øynene opp for at man er nødt til å gjøre noe. Man har på den ene siden store fabrikker som masseslakter dyr i en rate som man aldri har sett lignende til før. Bønder blir hengt ut i media fordi at de vanskjøtter sine dyr. Jeg er selvfølgelig imot vanskjøtting av dyr. Jo flere griser en grisemonde må ha for å klare å tjene til livets opphold, jo mindre velvære for dyrene. Vi kan si at det alltid er bøndene som taper, men det er ikke riktig. De som taper, det er dyrene. Men en annen gruppe mennesker har begynt å vokse fram. De som er opptatt av hvor maten sin kommer fra. De som ønsker å kjøpe trygg mat fra dyr de vet har hatt det bra. De blir det stadig flere av,
og de er villige til å betale for maten. Så hvis du starter en gård og kan gi trygg mat, sunn mat, mat du kan garantere har kommet til for dyr som har det bra, mat som er fri for sprøytemidler, ja, så kommer du til å finne kjøpere. Kutt mellomleddene og selg direkte til forbrukerne. Det er det du kan tjene på. Og gjør du det, og følger våre råd, så kan du fint overleve av småbruk. Likte du denne videoen? Husk å trykke på subscribe-knappen, gi oss gjerne en tommel opp også, og skriv til oss i kommentarfeltet. Dette er et tema jeg kan snakke om i timesvis, så vil du høre mer, eller er det noen spesifikke greier du har lyst til å gå dypere inn på, så skriv til oss, så lager vi gjerne flere videoer. Vi snakkes på neste video.